sto i blomst, og hadde ikke vært for tåka. Og mange år. Lysende bokstaver stiger fra sitater i et fortau, og flyr med et rosa slør gjennom Oslo sentrum. De svever opp fra en bok en mann sitter og leser, og flyter ut av headsetet til en kvinne. Han har øye for øye, tann for tann. Hvor han sto der bredbent. En bokstavstrøm slenger seg inn på juridisk fakultet. I biblioteket er jusstudent Ida Jordal. Da jeg begynte å studere just, så var jeg ikke klar over at jeg hadde dysleksi. Så det var først etter at jeg hadde strevd to år med eksamen at jeg fikk den diagnosen. Og nå får jeg mye av pensum innlest av talesyntese fra NLB, og det er helt gratis. Jeg har endelig fått flyt i lesninger og kan skumlese, og det er jo veldig uvanlig for dyslektikere og helt uvurderlig når man skal lese tusenvis av sider med pensum hvert eneste år. Jeg har alltid vært glad i å lese, så det kan nok ha bidratt til at ikke dette ble oppdaget mens jeg gikk på skolen. Der fikk jeg jo til stadighet høre at jeg slurva når jeg egentlig gjorde så godt jeg kunne. Så jeg skulle ønske at jeg hadde visst om både dysleksien og tilbudet fra NLB før, for det hadde gjort skolehverdagen min mye lettere. Bokstaver strømmer fra en trådløs ruter og danner kolonner med binære tall. I bøkenes verden. En kvinnelig innleser i et studio. Klokken er 12:30 på lørdag, og jeg har sittet her i 20 minutter. Jeg kjenner restauranten så godt at jeg har kunnet planlegge alt til punkt og prikke. Jørgen Greiner, lydbokprodusent. Når vi leser og produserer bøker her i NLB, så bruker vi profesjonelle innlesere. Vi bruker skuespillere. Vi ønsker å finne den riktige stemmen til den riktige boka. Vi leser jo inn mange, mange forskjellige typer sjanger og kategorier av bøker. Det er skjønnlitterære bøker, det er studiebøker, det er fagbøker, det er kokebøker. Sånn sett så har vi jo mange, mange tusen bøker i samlinga vår, og vi produserer nye bøker hver eneste dag. På en benk på en togperrong sitter en ung mann. Han ringer NLB på 22068810 fra mobilen. Ingvild Ånesen, spesialbibliotekar barn og unge, svarer. Hei, det er Petter Mikkelsen som ringer. Du, har dere fått inn noen nye lydbøker denne uka her? Hei, Petter. Ja, jeg ser du lånte den siste til Jo Nesbø forrige uke. Likte du den? Ja, tidligere. Ja. Jeg synes det var veldig gode. Det er mange som ringer til oss for å få anbefalinger eller for å låne bøker. Og vi sender tusenvis av bøker hver eneste uke, gratis. Du kan også laste ned selv fra siden vår. De som låner bøker av oss er folk som strever med å lese vanlige bøker. Det kan være dysleksi eller synshemming, eller helt andre grunner, sånn som ADHD, eller å ta problemer med å holde en bok. Faktisk, det eneste du trenger er en bekreftelse fra fagperson. Bokstavstrømmer virveler i maskiner for CD-produksjon. Vil du at jeg skal sende boka til deg på CD? Neida, jeg laster den selv. Ja, og da håper jeg du liker den. Et tog kommer inn på perrongen. Petter reiser seg og går mot det. Gudrun Karlsen serverer middag til sin mann Leif. De forsyner seg. Leif fikk slag for noen år tilbake og ble synshemmet. Det gjør jo en del med en, men jeg tror noe av det vanskeligste var at han ikke lenger kunne lese aviser og bøker. Og da var det kjekt å få Aftenposten som lydavis. Og så er det liksom blitt en rutine det å høre på avisen mens vi spiser. Og det synes vi begge er veldig koselig. De smiler til hverandre, mens bokstaver flyter ut av en Daisy-spiller. En blind mor leser for sin datter på sengekanten. Inne i stuen sitter Tambar og leker med Lego. Tambar har også hale. For familien Dovre er nemlig troll. Da må vi stoppe for i dag. Nå er det kvelden. Natta. Lyset slukkes på barneværelset. En annen ung jente slår lyset på hos seg og setter seg opp i sengen. Hun henter frem et lesebrett og åpner en lydbok. Hun oppdaterer Facebook.
får ikke sove. Da blir det bok i natt. Takk NLB. Smilefjes. Bokstaver flyter ut i rommet. Vil du også oppleve bøkenes verden? Logo NLB. Biblioteket for lyd og punkt. www.nlb.no. Logo Snøballfilm. Oslo 2012.